gjort opptak fra kommunestyremøtet som ble sendt via internett fra rådhuset i Porsanger fra klokka 10. Men dette er da andre del av opptaket etter at de hadde hatt lunsjpause klokka 13.30. Og jeg har allerede publisert første del av den siste bolken med kommunestyremøtet, hvor budsjettet ble behandlet. Og her skal vi få lytte til andre delen av den møtet. I tillegg kommer det to opptak til før det hele er over. Men her er altså del 2 når det gjelder budsjettbehandlingen. Første som skal entre talerstolen er rådmann Gunnar Lillebo, vær så god. Ordfører, jeg har ikke tenkt å involvere meg i en politisk debatt på noen som helst måte. Jeg fikk noen direkte spørsmål i forhold til noen av tiltakene. Det er veldig vanskelig å svare på hvorvidt disse er gjennomførbare eller ikke. Og det går egentlig til hele kommunestyret også da i den sammenhengen at de tiltak som ikke eventuelt er bearbeidet av administrasjonen, har jeg vanskelig for å si om er valide eller ikke. Og det kan vel sies også da, uten at jeg støter noen i salen her, det at det har vært veldig vanskelig å få prosessen da i forhold til at vi har klart å bearbeide da de forslagene som er kommet inn politisk. De er kommet veldig, veldig sent inn. Så i forhold til spørsmålet som Roy Myhren stilte, i forhold til det som har nummer 4100, som går da på institusjon og de kuttene som ligger der, så er mitt oppriktige svar at det kan jeg altså ikke si om er mulig eller ikke på nåværende tidspunkt. Og i forhold til salg av boligservicesenter, der kan jeg si noe i den sammenhengen. For der har vi eksempler på tidligere salg. Der er noe som heter et verdiforholdsmessig sak da, i forhold til investering. Hvis kommunen investerer da, i et eller annet bygg eller infrastruktur som er fast varig verdi, så kan altså ikke kommunen, hva skal jeg si, avhende bygg eller hva det måtte være da, uten videre til en privat aktør eller tilsvarende, uten at man vurderer den verdien som ligger i bygget. Vi har eksempler i forhold til sånn som Skoganvær skole, som ble avhendet for en symbolsum. Det var til lag og foreninger. Der ligger det litt annerledes i den sammenhengen. Salg av skolen i Oljefjord, den ble gjort til en privat aktør. Det var ikke akkurat en symbolsum, men det var en langt lavere pris. Men det kan forsvares utifra det at bygget hadde da en viss alder, og attraksjon i forhold til bygget var således begrenset. Den ble også på en måte også satt på det frie markedet. Og da er saken grei. Når man har en avtale i forhold til bo- og servicesenter, så er det jo selvfølgelig opp til kommunestyret å vurdere da om det er en forholdsmessig pris man oppnår eller ikke, hvis man ønsker å velge en sånn løsning. Men vi har gjort forsøk tidligere å få å selge da i den forbindelse. Det har altså ikke vært nevneverdige bud som kan sies å være innenfor en ramme som er akseptabel. Det siste spørsmålet fikk var i forhold til HMS-konsulent. Det er også da et forhold som administrasjonen ikke har anledning til å vurdere. Det må vi så komme tilbake til i den sammenhengen da, når eventuelt hvis vedtaket blir et vedtak i kommunestyret. Jeg kan altså ikke svare om det er mulig å gjennomføre. Og jeg ber om å forstå oss i forhold til akkurat den del. Takk. Takk til rådmann Gunnar Lillebo. Da er det første som ba om ordet, det var vel Torger Thomassen, så var det rådmann, så var det Torstein Jonsen. Hvis ikke her, vi blander det litt med gruppemøte. Så Torger Thomassen først, vær så god, så er det Torstein Jonsen, så er det Hilde Skanke. Hvis jeg har fått alle lappene med meg. Takk, ordfører. Svar til Arbeiderpartiets Myrheim. Han har rett i det at innsparingen på 5 millioner ikke skal tas over 41.10. Men det skal tas over ramme 40.02. Det vi snakker om, det er en total gjennomgang av helsesektoren, og den vil gi den forventede innsparingen. Erfaringer fra andre kommuner viser at det vi har kommet med her er et forsiktig anslag. Og andre statsbedrifter har spart inn ganske mye. Posten Norge gjorde tilsvarende tiltak og spart inn 100 millioner. Vi sparer inn 5. Vi snakker da om 3,5%
av den totale helsesektoren som på 134 millioner. Ikke 80 millioner som Myrheim henviste til. Vi har også en sak til investeringsbudsjettet vårt som litt dessverre ikke har kommet helt riktig i den versjonen vi har fått på papiret. Når det snakker om 0680 gangvei deler av Sarilaveien 2013, 125.000, så utgår det den gangveien i år. I stedet for så kommer fysiske sperringer gang- og sykkelveier på Sarila på 200.000 inn. Så merk dere endringer der. Vi har to endringsforslag til driftsbudsjettet. IFU i henhold til tidligere kommunestyrevedtak i år med 200.000, den legger vi inn. Sentrale folkevalgte organer, der velger vi å følge oppfordringer fra opposisjonen, for at opposisjonen også skal kunne drive politikk på en god måte uten å blakke seg helt, og vi legger inn de 100.000 som de har i sitt budsjett. Takk. Takk, Torve Dahle. Torstein Jonsen, vær så god. Han representerer Arbeiderpartiet. Ordfører kommunestyret, jeg skal ikke kommentere alle tiltakene som de respektive har gått igjennom. Men jeg vil først kommentere tiltak 4100. Den posten er jo akkurat kommet til på bakgrunn av redegjørelse fra administrasjonen om terskel for helsetjenester i kommunen. Men det er andre ting som bekymrer oss i Arbeiderpartiet mer. Hvis vi går på tiltak 1510, da kutter vi mellom 600 og 700.000 på samisk språksenter. Det bekymrer oss oppriktig. Vi har vært igjennom en seig kamp om arbeidsplassene på DPS. Og her har det selvfølgelig også vært jobbet tverrpolitisk, som ordføreren opplyste. Og vi på Sjanger Arbeiderpartiet, vi har argumentert sterkt med at i Porsanger så er vi flinke til å ta vare på alle mennesker uavhengig av etnisk bakgrunn. Og vi har også sagt at det skal ikke bare være en samisk helsetjeneste, slik som man kanskje fra Indesø argumenterer for, men vi har sagt at det skal også være en samisk helsetjeneste. Og det er ikke den kommunen i Finnmark som er bedre å ta vare på akkurat det hensynet enn Porsanger. Derfor er vi oppriktig bekymret for den nedskjæringen og det signalet vi sender ut. Her står det faktisk om langt større beløp enn for eksempel de 100.000 som vi da fikk godkjent nå akkurat. Takk for dem forresten. Så jeg håper det tverrpolitiske arbeidet vil fortsette i saken, men at vi må vektlegge det samiske. For vi kan ikke si en ting og gjøre en annen ting. Når det gjelder personalpolitiske tiltak, 2410 HMS, så må jeg si at her vedtar det blå styret i kommunen at man skal få ned sykefraværet med 1,5 millioner. Det oppfatter jo jeg at man gjør det for å få balanse i budsjettet. Og i gamle dager spilte jeg noe som heter Monopol. Jeg var faktisk ganske flink der, men jeg tror ikke de er flinke. Det her er rene monopolpenger. Det å få ned sykefraværet og gjøre noe med det, det er først og fremst et lederansvar, og vi trenger modige ledere i kommunen. Og vi trenger ledere som på sine respektive sektorer tar tak i de faktiske utfordringene, og ikke bare tar tak i dem, men faktisk tør å gjøre noe med dem, og evne og vil. Og kan ikke lederne gjøre det, så må vi muligens se oss om etter andre ledere. Men jeg har også en bønn. Jeg jobber selv i en arbeidsgiver som setter faktisk stor pris på sine tilsatte. Kanskje vi burde på Sjanger kommune sette mer pris på de tilsatte. Kanskje vi burde ta dem mer på alvor. Kanskje vi burde premiere dem på runde dager, og ellers ta bedre vare på dem, rett og slett. For jeg har mitt umiddelbare inntrykk, ikke at vi tar veldig flink på dem. Tar veldig godt vare på dem. Og hvis vi skal spare de 1,5 millioner, så kan jo ikke vi sette inn vikarer heller. For hvis vi setter inn vikarer, så sparer vi jo ikke noe. Kommunestyret har tidligere bedt om rapportering av sykefravær, jevnlig, til sektorstyret og til kommunestyret. Og jeg lurer på hva man gjør med det, og hvordan det går. En eventuell HMS-konsulent kan selvfølgelig kartlegge årsak. Men da må jo den personen gis lederansvar hvis man skal kunne gjøre noe konstruktivt med det. Men jeg vil på vegne av oss i Arbeiderpartiet si at både de pengene til den konsulenten og den kommunikasjonsrådgiveren, de burde vært brukt på andre felter. Det har vært nevnt tidligere fra oss. Det tiltaket kan sammenlignes egentlig litt med det vi har gjort på teknisk, ikke helt. For vi er i økonomisk nød, men vi sier jo også at vi ikke ønsker sne for først i 12. Det er jo et fromt ønske selvfølgelig. Og så vil jeg enda nevne et tiltak som er nevnt her, det er 7523 hybelhus. Altså alle vet vi at fylkeskommunen er desperat åndenød, dem også, akkurat som på Sjanger kommune. Og det var ikke opplagt at vi skulle få de penger. Jeg innrømmer, jeg har bedt på mine knær på vegne av oss alle på Sjanger, for at de skal oppfylle ønsket.
ønsker seg på Sjanger kommune. Men jeg må også si at de salderer også budsjettet en gang i året og lager økonomiplan. Men det som de sa, det var at vi fikk det i hele perioden, og det er jeg glad for. Jeg håper inderlig de ikke endrer på det. For at, jeg vet i hvert fall i min jobb så endrer de på hvert budsjett. Og ofte blir det saldert midt i året. Så jeg håper det vedvarer. Takk. Takk, da er det replikk først Jonas Nymo, og så er det replikk Torger Thomassen. Jonas Nymo, vær så god, før vi går videre på talerlista. Takk, ordfører. Representanten Jonsen nevnte monopolpoenget her. Det kan så være. Men vi kan ikke være så naive og tro at sykemeldinger ikke genereres også på grunn av psykosociale og fysiske utfordringer man opplever på arbeidsplassen i denne kommunen her. Det må man bare huske på at det er faktisk måter å finne, altså mulig å finne måter som man kan tilrettelegge for et bedre arbeidsmiljø som vil få folk tilbake på jobb fortest mulig. Det er det penger å spare på. Takk. Replikk, Torger Thomassen. Siste replikk før vi går tilbake på talerliste. Ordfører, representanten Jonsen fra Arbeiderpartiet hadde flere gode forslag som nettopp den HMS-konsulenten skal jobbe med. Det er å ivareta de ansatte, og ikke minst lære arbeidsgiveren å ivareta ansatte som en HMS-konsulent skal lære arbeidsgiver til. Derfor må vi ha den på plass for å få til de tingene som Jonsen ramser opp. Takk. Takk, replikkrunde slutt. Da er det foreløpig tre på talerlista. Første Hilde Skanke, neste Reidun Hersevik, og den tredje Svein Kjøveien. Hilde Skanke, vær så god. Ordfører kommunestyret. Det dere ikke forteller, Høyre og FRP, det er at dere utsetter betalingen på avdrag med 3 millioner kroner for å få det her til. Og vi ser heller ingen plass hvor dere har tatt høyde for at de her påførende utgiftene for det valget i de påfølgende år, hva det vil koste, det vises ingen plass. Og når FRP og Høyre heller ikke finner rom til hverken helsesøsterstillinger, til den psykiatriske fagenheten, eller til å beholde bemanningen på servicekontoret med 50%, og i stedet for velger å opprette en HMS-konsulent, og å opprette en kommunikasjonsrådgiverstilling, da blir det her helt feil, helt feil. Takk. Takk. Da er det første replikk Jonas Nymo. Neste replikk Torger Thomassen. Ordfører, vi har jo tiltak her som vil gjøre mye av serviceoppgaven enklere. Både med kommunikasjonsrådgiver og også gjøre arealene her mye mer lett tilgjengelig. Takk, Jonas Nymo. Torger Thomassen, replikk. Frafaller. Takk. Da er det neste på talerlista Reidun Hersevik. Vær så god. Ordfører, kommunestyret, bare understreke at også Høyre og FRP er opptatt av å ivareta det samiske. Det vi har gjort, det er å ikke ta ned språkkonsulentstillingen, men å bevare språkkonsulentstillingen og heller kutte på språksenteret med en stilling. Og vi mener at det blir en valg av hvor man skal bruke penger, og ja, det er beklagelig at vi må kutte der, men vi mener at det er viktigere å ha språkkonsulent enn å ha den stillingen på språksenteret. Da er det replikk, Roy Myrheim, vær så god. Ordfører, kommunestyret. Reidun, jeg hører hva du sier, men jeg regner med at du også er på like linje med oss alle andre. Jeg er klar over at vi tilbyr gratis samisk opplæring til våre ansatte for å ivareta den samiske befolkningen. Det er det språksenteret som gjennomfører. Vi skjærer ned, som dere foreslår nå. Da har de dessverre ikke mulighet til å gjøre det i det omfanget de gjør i dag. Takk til Roy Myrheim, og neste da Svein Kjøveien, vær så god. Jeg har ikke flere på talerlista. Jon Nikolaisen. Ordfører, kommunestyret, unike brukere. Hvorfor en kommunikasjonsrådgiver? Eksternt, mer rettslig regulering av myndighetens opplysningsplikt overfor borgerne. Endringer i massemedienes antall og rolle. Nyheter spres raskt. Endringer i spesielt politikernes arbeidssituasjon. Mer personfokusering. Mer lobbyvirksomhet overfor det politiske systemet eksternt. Det bedre kommunens omdømme ved at man bedre får styre budskap. Det hindrer at innbyggerne går glipp av rettigheter, plikter og deltakelse. Beredskap kan styre infoflyt til media og sosiale medier. Internt, større vekt på kommunikasjonsledelse, kulturbygging i organisasjoner via intranett. Det med å se folk. Informasjonsflyt, åpenhet gir mer tillit. Informasjonsflyt, det å bli delaktig i den, øker samhold og teamfølelse. Den som ikke får informasjon kan ikke ta ansvar. Den som får informasjon kan ikke unngå å ta ansvar. Sitat Janne Karlsson, tidligere SOS-sjef.
daglig medieoppmerksomhet. Kommunene på andre plass, 57%. Departementene over. Det viser det veldig fokus på kommunene. Det her vil også styrke ledergruppa. Det her med å gi medieråd, og en dør inn til ledergruppa for media. Ny digital hverdag krever rask og handlingsservice. Alle født etter 1997 kjenner ingen annen info og medievirkelighet enn den digitale. De fleste gjør sine orienteringer via nett. 3 av 4 nordmenn er på ett eller flere sosiale medier, fortrinnsvis Facebook. Nettet passerte i mai 2012 TV og avis som nordmenns viktigste medier. Konklusjonen: Porsgrunn kommune får ikke oppfylt sine eksterne og interne informasjonsforpliktelser fullt ut, slik et moderne samfunn krever. Vi går glipp av muligheter til å bygge omdømme, stolthet og bedre bedriftskulturen og trivsel. Porsgrunn har ikke beredskap til bruk av alle digitale kanaler aktivt i en krisesituasjon og mangler egen Facebook-side og Twitter-konto. Vi trenger en som kan styre kommunikasjon på via internett, sosiale medier for å løfte organisasjonen og gi den servicen 2014 krever. Takk. Takk til Svein Sjøveien. Du fikk en replikk på deg, Roy Myrheim, vær så god. Ordfører kommunestyret, Svein. Jeg har ikke noe problem med å skjønne sammenhengen i det. Å lese rett ifra læreboka i kommunikasjon, ikke noe problem. Det kan hvem som helst gjøre. Men vi har faktisk et forpliktelse overfor befolkningen i kommunen å ivareta servicekontoret med de faktiske tjenester som trengs. Vi har i dag et stort behov for å skanne og innta post, og alle har rett til å kunne komme på kommunen og faktisk redegjøre for det de ønsker til noen. Og det er servicekontoret som er første instans. Du har selv snakket varmt om å ivareta servicekontoret som første instans, og en kommunikasjonsrådgiver som dere ønsker å erstatte med en reduksjon i 50% i servicekontoret er ikke første linje i forhold til den som faktisk kommer. Og vi har tidligere hørt rådmannen si at vi har en økende alder i befolkningen. Vi går imot det. Ja, vi skal være proaktiv. Jeg støtter den fullt ut. Men vi må også ta til takke med det at vi faktisk har en økende alder i befolkningen som ikke bruker det mediet som du legger frem til deg. Takk. Takk. Det gis ikke replikk til replikket da vi går videre på talerlista. Det er da Jon Nikolaisen, vær så god. Neste på talerlista er da Simon Bork og Torger Thomassen. Ordfører, skal vi se. Hva den gjorde for noe nu? Der. Budsjettgreia her. Litt noen sånne kommentarer på noe av det som har vært. Ikke alle har lønn fra staten. I forhold til muligheter og til å reke på møter. Også til noe av det siste her som blant annet ble kommentert og sånt her, at det jo høres ut som stillingsinstruksen var klar. Og hvem... Budsjett i kommune-Norge, det er en manøver med hvor man trenger ekstrem akrobatiske kunnskaper. Det er ikke så mange her i salen som den type aktiviteter kommer lett på. Og det gjenspeiler jo de forslagene som ligger på bordet per nu. Også med den runden vi har hatt før om morgenen, rådmannen har jo fortvilet prøvd å få oss til å starte litt før. Om man blir ferdig 2 kvelder før, eller 1 kveld før, eller noe sånt med tingene, eller i gruppemøte, så er vi cirka like godt forberedt hvert år, allikevel. Selv om vi faktisk fikk i år, så fikk vi jo en del papirer fra administrasjonen veldig tidlig. Så tidlig har vi faktisk ikke fått det, så lenge jeg kan huske om en trend. Og det var jo veldig bra. Men så var jo oppfølgingen videre, og den har vel kanskje vært litt dårlig. Men nå er det jo det vi har på bordet her. Vi i Senterpartiet har ikke valgt å legge frem en egen i denne omgangen. Vi øyner til Arbeiderpartiet sin versjon. Med sine plusser og minuser også der. Vi ser i forhold til de begge tiltakene man har prøvd å få til det beste man kan. Noen tiltaker på enkelte forslag er mer luftig kanskje enn andre, selv om ikke det kommer frem i den teksten som... Eller, det er jo ikke mye tekst i de her papirene som ligger frem. Men der står noen interessante ting på bakrommet der, eller som underpunkter på de her.
Og rådmannen svarte på noe, og posisjonen prøvde å svare på noe, og det ga meg ikke grunn til å bli berolig akkurat det svaret. Og det var i forbindelse med den gjennomgang av helsesektoren, og innsparingspotensialet som ligger i bak. En annen sak i forhold til investeringsbudsjettet, så er det et punkt som jeg stemmer i formannskapsmøtet også, som jeg tar opp nå. Jeg greier ikke å se i forhold til den saken, altså fra Høyre, FRP og andre da, med tekstlinjer. Vi har på investeringsbudsjettet så står det en tekstlinje, ny avdeling, helse, så står det ingenting mer. Det er det som er i den som rådmanns utgangspunkt. Og sånne tekstlinjer som det der er jeg skremt for. Flere her i salen har jo kjempet hardt imot eiendomsskatt og diverse. Sånn var det eiendomsskatten kom i Porsang kommune. Det var en tekstlig. Så jeg ønsker at den blir fjernet i denne prosessen. Og i forhold til det som var sagt om institusjonen og det arbeidet der videre, så tror ikke jeg det er veien å gå nå. Men det var, når man kommer bare forslag om de endringer man har, Arbeiderpartiet sitt forslag er med rådmann sitt utgangspunkt, så da er det jo folk til å slette den tekstlinjen der. Og hva Høyre FRP har, det er ikke, men jeg tror at noen på den siden også kan tenke seg hva det kan ha for konsekvenser i forhold til hva de mener i saken, og det de kjemper for på sin side, altså på posisjonen sin side. Skal vi se, da var det en blanding mellom papir og den her datagreia igjen. Jeg tror jeg må bare stoppe der, for jeg har ikke helt kontroll på den dataen min. Så foreløpig, takk. Da sier vi takk til Jon Nikolaisen. Du fikk en replikk på, sleit du på deg, Roy Myrheim, vær så god. To, unnskyld. Ordfører, kommuniserer, jeg vet ikke om han slet den på seg, jeg skal følge opp litt i forhold til det han sa. Vi politikere, vi er for treg. Så enkelt. Vi har vedtatt at vi skal budsjettere på tiltaksnivå. Vi har vedtatt å følge årshjulet til rådmann. Gjør vi det? Nei, vi er elendige i budsjett. Takk. Til Røy Myhre, neste replikk, Jonas Nymo. Deretter er det tallerista, og da er det Simon Borg som er første mann ut. Ordfører, jeg var egentlig før representanten Myrheim på replikk, men jeg skal nevne det samme, innpå det samme som Myrheim sa, bare litt lystere tonelag. Jeg vil berømme administrasjonen for arbeidet med budsjett som har satt i gang i år. Og jeg synes også selvfølgelig det er beklagelig at vi politikere er ute i ventetid, i 12. time. Jeg takker administrasjonen for å ha vært disponibel de siste ukene. Jeg kan også love at det er mange runder med budsjett. Vi har telt 20 på vårs front, så vi skal bli bedre på det og komme tilbake enda sterkere neste år. Takk. Takk. Da er det representanten Simon Borg som skal entre talerstolen. Han representerer Høyre. Vær så god. Takk skal du ha, ordføreren. Jeg synes Torkjell Jonsen hadde et meget godt innlegg i sted. Ikke enig i alt det han sier, men jeg er veldig enig i det han snakker om når han snakker om det å sette pris på ansatte. Og jeg har lyst til å si, supplere til debatten om HMS-konsulent og kommunikasjonsrådgiver. Den HMS-konsulenten tilfører jo ledergruppa en del med forslag til tiltak. Og styrker kan ende opp med å styrke alle ledere vårs. Og det samme gjelder egentlig kommunikasjonsrådgiver, som ideelt kommer til å frigjøre ledere vårs til å drive med det vi ønsker at de skal drive med, ledelse. Og utover det, så ja, da er det jeg hadde lyst til å si. Takk skal du ha. Replikk, Roy Myhre, vær så god. Ordfører, kommunisere. Jeg forventet at han skulle komme og si det han sa i fjor. Vi skulle komme tidligere med budsjettet. Det var en lovnad i fjor. HMS-konsulenten, den har dere også i tiltaket deres valgt at den skal omplassere ressurser ifra andre del i administrasjon. Du svekker administrasjon for å bruke det til en HMS-rådgiver. Du svekker administrasjon i andre tiltak, og så mener du fremdeles at det er en styrke for ledergruppen. Takk for replikken, Roy Myrheim. Neste på tallista, Torger Thomassen,
Og det er faktisk ikke flere seg som har tegnet seg, så under Torgeir Thomassen sitt innlegg så setter ordfører strek, og så foreslår jeg at når det da ikke flere som skal tales, så tar vi en pause og summerer budskapene og eventuelt forslagene. Torgeir Thomassen, vær så god. Ordfører, servicekontoret. Vi har et servicekontor i Porsanger kommune som vi kan være stolte av. Vi skal ikke slakte servicekontoret. Vi skal ansette en kommunikasjonskonsulent som skal hjelpe servicekontoret til å bli mer effektiv. En aldrende befolkning vil nytte godt av det, på grunn av at det blir mindre press på servicekontoret, for de fleste innbyggerne i kommunen bruker faktisk nettbaserte tjenester, og det frigir mer kapasitet til dem også. Det er vinn-vinn-situasjon. Og stillingsbeskrivelsen er ikke ferdig skreven, men vi har klare meninger om hva den konsulenten skal drive med. Så vil jeg knytte en kommentar til Roy Myrheim og sa at, sitat, vi politikere er for treg. Og det har du helt rett i. Dere er for treg. Og så kritiserer dere oss for å være for kjapp. I for eksempel hybelbyggsaken. Takk. Takk til Torgeir Thomassen og streket satt. Og da tar kommunestyret 10 minutters pause mens gruppelederne syr sammen det de faktisk nå har ment og mener. Og så går vi da, tar vi voteringen etter det. Takk for debatten så langt. Pause til klokka 10:50.